Go. Hei, jeg heter Torbjørn Enerbø, og jeg skal være prestevikar her i Varneset fram til sommeren. Nå står påsken for døra, og denne påsken blir annerledes enn det vi gjerne hadde sett for oss, og i hvert fall enn det vi hadde håpet på. Noen gang så er store deler av samfunnet stengt ned, gudstjenester, fysiske gudstjenester avlyst, og vi får ikke treffe så mange av venner og familie som det vi gjerne skulle ønske. Og for Jesus sine disipler og Jesus sine venner, så ble påsken helt annerledes enn det de hadde sett for seg. Når de kom til påskeuka, så opplevde de at Jesus ble tatt til fange på skjærtorsdag. Han ble pint og hengt på et kors, døde på langfredag. Påskeaften så lå han i graven. Alt håp var på mange måter ute når de kom til påsken. Og Jesus sine venner, de visste ikke hva de skulle gjøre. Og likevel så var det noen som tenkte at Gud var med dem, at Gud hadde en plan. Og jeg vil lese om det nå. Dette er en tekst som vi leser på påskeaften i kirken. Da sabbaten var over, kjøpte Maria Magdalena og Maria Jakobs mor og Salome velluktende oljer for å gå og salve ham. Tidlig om morgenen, den første dagen i uken, kom de til graven da solen gikk opp. De sa til hverandre: «Hvem skal vi få til å rulle bort stein fra inngangen til graven?» Men da de så opp, fikk de se at steinen var rullet fra. Den var meget stor. Da de kom inn i graven, så de en ung mann sitte på høyre side, kledd i en hvit lang skjorte, og de ble forferdet. Men han sa til dem: «Vær ikke forferdet. Dere leter etter Jesus fra Nazaret, den korsfestede. Han er stått opp, han er ikke her. Se, der er stedet hvor de la ham. Men gå og si til disippelen hans og til Peter. Han går i forveien for dere til Galilea. Der skal dere få se ham, slik som han sa dere.» Da gikk de ut og flyktet bort fra graven, skjelvende og ute av seg. De sa ikke et ord til noen, for de var redde. Den teksten står på en måte i spenningen mellom påskeaften og første påskedag. Når Maria Magdalena, Maria mor til Jesus og Salome går til graven, så tror de at Jesus ligger død i graven. Men de vil likevel besøke Jesus. Og de har ingen planer om hvordan de skal komme inn i graven. Der står en stor stein foran gravinngangen, og romerske soldater vokter graven. Men de går i tro. De har en tro på at Gud vil ordne det. En tro som kanskje er større enn de selv er klar over. Så når de kommer fram, så opplever de at steinen er rullet vekk. De går inn i graven, og de ser at Jesu legeme ikke er der lenger. Men en engel sitter der, og han forkynner at Jesus har stått opp. Rett etterpå den teksten så kan man også se at de treffer Jesus. Han har stått opp. Han ligger ikke lenger i graven. Det er også dette vi kan tenke litt på når vi nå får denne påsken i møte. Mye ligger dødt i samfunnet vårt. Aktiviteter og ting vi ellers pleier å gjøre, de kan ikke nå gjøre. Ting kan se litt mørkt ut. På en måte så er det som vi står på langfredag og fortviler. Men vi vet at bare noen dager unna, så er det håp. Når vi kommer til første påskedag, da står Jesus opp av graven. Opp til et nytt liv. Et liv som han også tilbyr oss. Og det er dette vi må holde fast med. Når vi går motgang i møte, når vi opplever at det kan være tungt, så vet vi at vi har et håp i Jesus.
I første omgang skal vi tenke at vi har håp om at samfunnet skal gjenåpne. Vi skal få treffe vennene våre, vi skal få treffe familie, vi skal få feire, vi skal få feire gudstjeneste sammen. Og på lengre sikt så kan vi vite at vi har et håp i Jesus om et evig liv. Et liv som ikke tar slutt med døden, men et liv i Guds himmel. Amen.